I 2010 er utviklingsdagene blitt til samtidsdager på Høgskolen Stord Haugesund, men fokuset er fremdeles på dagsaktuelle tema. I år handler det om det flerkulturelle Norge og Midtøsten-problematikken. Skribent i Aftenposten Mohammed Osman Rana åpner arrangementet med et foredrag om hvordan det var ung muslim i Norge. Pedro Carmona Alvarez, som er forfatter av boka Rust, fulgte opp med å snakke om sin flerkulturelle bakgrunn. Prest Gunnar Salomonsen avrunder første dag med noen ord om hvordan religionene kan leve side om side. Hva er de største utfordringene som muslimer i Norge møter på i integreringen? Det er en sterk tendens til stigmatisering av unge muslimer, og at unge muslimer ofte mister sine grunnleggende rettigheter, fordi at de blir kritisert for å stille særkrav når de egentlig snakker om å ha lik rett til utdanning, lik rett til arbeid og lik rett til bolig. Andre dag av samtidsdagene handler om Midtøsten, fra ytringsfrihet til demokratisering. Kjente foredragsholdere som blant annet lege Erik Fosse, Petter Eide, generalsekretær i Norsk Folkehjelp, og Vebjørn Selbøk, som er redaktør i magasinet, aviser som trykte de mye omtalte Mohammed-karikaturene, var blant de som gjestet HSH. Hva med Salman Rushdie da? Som nå har i over 20 år, han måtte ha levd i skjul. Vebjørn Selbøk, du er jo blitt en slags talsperson for ytringsfrihet. Hvorfor er du blitt det? Det er jo klart at den saken som gikk for seg i januar og februar 2016, tror jeg det er mange nordmenn som husker. Jeg tror det etset seg inn på netthinnen for en god del av innbyggerne i Norge. Norske flagg ble brent, ambassader ble brent. Det var en veldig dramatisk situasjon, og også en situasjon som jeg mener setter viktige spørsmål på dagsordenen. I den grad jeg kan være med å bidra i den debatten, så er jeg glad for det. Petter Eide, du har vært her og snakket om Midtøsten-konflikten i dag. Hvorfor er det en så viktig sak å snakke om? Dette er en av de mest seiglivede konflikten verden har sett. Det er også en av de mest urettferdige og krenkende konflikten verden har sett. Vi står nå overfor en situasjon hvor Israel okkuperer de palestinske områdene, og muligheten for å danne gode og sunne demokratier og bedre de økonomiske forholdene på palestinske områder er i dag veldig, veldig vanskelig på grunn av den israelske okkupasjonen. Klokken 12 så gikk det ene skiftet barn av, det andre på, og de skjøt med tanks på denne plassen utenfor skolen hvor alle barna da var. Du ble møtt med stående applaus inne i salen etter foredraget ditt i dag. Hvordan er det å være på samtidsdagene på Stord? Ja, det er veldig flott. Jeg synes jo dere har satt sammen et veldig spennende program og veldig nyansert program. Det er veldig flott. Punkt 1, at dere lager denne typen arrangementer. Alle studentene er jo her, og veldig lydhør forsamling. Dette er veldig viktig. Det andre er jo responsen på for eksempel mitt foredrag, som viser at ungdommen er engasjert i det som skjer, og dette gir jo et håp om fremtiden, så dette synes jeg er veldig viktig. Hva synes du om samtidsdagene på Høgskolen Stord Haugesund? Nei, jeg synes det har vært knallbra. Mye bra forelesere. Jeg synes det har vært lærerikt og spennende. Mye gode foredragsholdere. Kjempeviktige tema, ikke minst. Det hjelper på at det er fullpakket.